så i dette vikinglaget, og det er en større oppgave. Vi er i gang i Hamar. Egentlig laget dypt inne på Hamkams banehalvdel nå. Og den når frem til Tripic. Den avslutter her da, Tripic. Blir presset litt for langt ut. Finner heller ingen gode alternativer å slå inn på. Bruker Patinama Solbakken nå med en rakett som blåser. Det er en god passning. Tripic her da. Får en herlig blokk. Slutter. Hamkam må gi bort nok et hjørnespark. Lekkert Jan-Erik Døllandi. Og så er det fint spilt Frida i mellomrommet. Lekkspillet mellom de lag. Han har vært blant Vikings beste spillere i veldig mange kamper denne sesongen. Men jeg synes Auklend hadde en fin start også på denne kampen. Og da er det selvfølgelig tungt både for han og laget at han må sette seg allerede. Men du sitter med en følelse at det snart kommer til å straffe seg mot dette Hamkam-laget som har vært gode i det presset sitt. Det føles som det løser seg med litt tilfeldigheter. Tripic med skudd fra distanse. Åpninger i mellomrommet der. Kommer med et innlegg, og det er brukbart mot Salvesen. Eddis rett i værs. Viktig duell her nå. Viking beholder ballen. Salvesen prøver å se om det ikke er mulig for en avslutning. Den har Sandberg. Så han kom til å støte tidlig nok ut på Vikings Zlatko Tripic og ikke minst også Bjørsola på motsatt side, som gjør at de ofte blir satt i en situasjon hvor de ikke får til. Med det så er første omgang over på Briskeby, men det er ingen grunn til å gå noe sted. Litt mer produksjon i denne andre omgangen. Lars Jørgen Salvesen får første sparket på ballen. Det er strukturen fint. Så Kongsvold går tidlig ut på kanten. Og der åpner det seg for Bjørsol. Rett inn i boksen, passningen av Døllandi. Og så svikter han litt i avslutningsøyeblikket, blir satt under press. Det har Viking savnet til nå i denne kampen. Her er oppvarming. Samme Radek Bendro. Han spiller med X-faktor. Her kommer det et gult kort også. 10 minutter inn i annen omgang. Det er ingen tvil om den. Supporterne som mobiliserer litt på tribunen. På banen kjemper stadig mot denne Hamkam-muren. Som har begynt å slå litt sprekker. Kristian Kongsrud. På Kongsrud. Den inn i feltet. Oi! Og så er det frispark utover. Ta for filming der. Går alt for tidlig i bakken. Han ser hva som er i ferd med å skje. Og da stuper han fremover. Ola Hobber Nilsen er ikke i tvil. Står godt plassert. Kirkevold er nok fort enig i det når han får sett den i reprise. Han kommer hjem i ro og mak. Det er et fryktelig forsøk på filming, og hvordan du tror at du skal kunne klare å få straffespark når det også er lov å rette opp feil avgjørelser med video. Det er vanskelig å fatte og begripe, men han håpte vel at de opp skulle sette ut en fot og gi han en berøring. Men et meget, meget svagt forsøk på skuespill på filming fra Kirkevold. Det var rett og slett litt pinlig nesten fra Kirkevold. Som du sier, han skjønner nok godt at det gule kortet kommer egentlig. Godt sett og godt dømt også av Hobber Nilsen. Har vel sett at VAR har hatt sine mangler Kirkevold. Kanskje den skulle passere gjennom. Men, ja, da måtte samtlige kamera på Briskeby ha gått ned. Det var lett å se fra alle mulige vinkler. Ja, han fikk sitt fortjente kort der. Viking har strammet grepet rundt Hamkam her. Stopper Diop som danser forbi tre Hamkam-spillere uten å nødvendigvis vinne så mange meter. De også hadde hatt et fokus på Bjørlo her. Den er fin den, mot
Kjølstad bak der, og så en avslutning. Rett I blokka. Bjørlo vil skyte. Og så går den I mål! Et vådeskudd fra Bjørlo, og Kanna I ledelsen. Og det tror jeg Bjørsol opphever. Ja, vi får den her. Den marginal. Den blir interessant å se I reprise. Om Ava på rett side eller ei, det jo faktisk en lekker liten detalj. Det skjer så fort. Han gjør det vel bare på ren refleks. Men den jo opp med å bli en fin styring forbi Gunnarsson I vikingmålet. Men var han offside eller var han onside? Det det store spørsmålet. Det jo... Mava. Kanskje litt rystet her nå, Viking! Ja! For en scoring! Det helt ellevilt! Oliver Kjærgaard med et drømmetreff, et drømmescoring på det som I ferd med å bli en drømmekveld for Hamar-kameratene. De har slitt med å skape sjanser, de har slitt med å score mål, og så drar de opp denne her. Her får vi et av tidenes kunstverk på Briskeby. Følg med på Kjærgaard. Den der måten å score på, det skal jo nesten ikke være mulig. Se hvordan han bare styrer den bort inn I lengste hjørnet. Det akrobatikk, det teknikk. Og den også den så ekstremt viktig. Godt innlegg av kaptein Melgalvik, men avslutningen fra Kjærgaard. Den kommer de til å drømme om på Hamar langt inn I 2024. Ja, som du sier, Melgalvik med innlegg der, og han har hatt sin fulle hyre ute på høyrebekken til HamKam defensivt. Og så får han lov til å bli med opp der I det som hans nest siste kamp på Briskeby. Han forutsatt at han spiller den siste selvfølgelig, men det antar jeg. Og så får han være med på et kunstmål som sender HamKam 2 foran mot Viking. Nei, vanvittig scoring. Han foran første stolpe og får bare banka den bort I det lengste hjørnet. Selvfølgelig totalt uttagbart for Gunnarsson. Og plutselig det HamKam som leder 2-0 etter å ha vært veldig lite nær ball de første 20 minutterne av andre omgang. Ja, fotball fascinerende. Og det vondt, og det moro om hverandre. Her kan det bli mer Kjærgaard! Den går på utsida til slutt. Rysta, og dette har jo kjennetegnet Viking nå I denne dårlige perioden. Mye personlig feil bakover I banen. Selv om de har hatt mye ball, så har de ikke klart å skape nok sjanser, nok mål. HamKam og Viking, men tenk hvor mye dette har å si for veldig mange andre lag I både topp og bunn. Lempe sin hjørnespark her, vinner duellen også HamKam, og ny tøff duell. Mava avslutter, og en retur! Og så han vel på ball der, Gunnarsson. En offside også. Ja, det har gått keeperspill av Gunnarsson. Misser ballen først, men får tatt den. Bjarnason skal ikke ha noe straffespark der. Ja, dette jo et resultat som du inne på, Jesper. Katastrofe for Sandefjord, katastrofe for Vålerenga, katastrofe for Stabæk. Men veldig godt mottatt, både I Tromsø og I Bergen. Så det var 2 kamper uten å score mål av HamKam, og så scorer de 2 her. På rappen I andre omgang mot Viking. Ja, de var altså ikke I nærheten I skjedd sist, da de tapte fullt for Kjell mot Odd. Viking har styrt det meste spillemessig, men også da fordi at HamKam og Jakob Mikkelsen har jo lagt en kampplan hvor det var planlagt at Viking skulle forstyrre mye, og at de da skulle ta de overgangene og de mulighetene som kom. Ja, og HamKam var jo også ganske sjansløs I forrige hjemmekamp mot Haugesund og tapte 3-0 der. Og nå har de 2 mål å gå på. Men det 20 minutter igjen. Vi skal inn I den avgjørende fasen av kampen. Viking kommer til å ha mye ball fremdeles rundt 16 meteren. Og inne I boksen til HamKam. Spørsmålet bare om Joe Bell, Markus Solbakken og resten av gjengen har det som skal til for å åpne opp det som I øyeblikket ser ut til å være en veldig godt sementert HamKam-vegg.
De har ikke hatt kreativiteten og kvaliteten til å bryte ned HamKam. Det har vært veldig mye sånn som dette, men hva skjer når Vikings spillere får ballen? Se her da! Åh, det en kjempemulighet for Dølan Le. Ut med Bjørsol, ser vi. Også Dølan Le. De to offres. Kommer løp her. Tok vel også ut Patinama der vel? Det lange kastet fra HamKam. Fin frem til Kjærgaard. Har Kirkvold inn i feltet. Mava på bakerste. Kongsrud også med. HamKam velger å spise de flere sekunder. Å, den fin! Ikke noe flagg på Melgalvis, har bare Kirkevold der inne, Mava på bakerste. Åh, det nære! Det fryktelig nære 3-0! Men... Det må jo ha vært en offside. Det så ut som Melgalvis var et par meter på feil side. Ja. Men allikevel igjen da, et godt innlegg. Du ser at han slår innlegg med en tanke bak. Han venter på det rette tidspunktet. Kirkevold med en god bevegelse. Kommer Enkerud og... Kurtovic. Her har vi 1-0-skåringa, Mava. Skuddet fra Bjørlo. Begge de to gutta byttes av her nå. Har du veldig tungt på vei av banen her, Mava, men har virkelig lagt igjen alt på banen, og det det supportere, trenere forventer og ønsker. Og i tillegg så tar han med seg en scoring når han finner frem boblejakka og skal se det siste kvarteret fra benken hos oss, Mava. Ja, både Bjørlo og Mava med god bidrag til at HamKam leder 2-0. Gjort en enorm jobb defensivt, også da sentrale i 1-0-skåringa. Ja, nå ser jo HamKam langt mer komfortabel ut. Plutselig fått krefter. Ja, se her Kirkevold! Åh, der Enkerud! Men flagget kommer! Ikke med på det som skjer her i øyeblikket. Den også veldig, veldig marginal. Vanskelig å se på den reprisen. Svag tid på spiller Gunnarsson og gi det. Bra spill der også, Svensen på bakerste. Der da! Var ikke den inne? Jeg tror jeg bare en sinnssyk redning av Sandberg. Jeg hadde ikke bedre på å stå helt alene på bakerste stolpe. Så får HamKams store keeper redda den på mesterlig vis. Se hvordan han forflytter seg over på andre siden. Og så det hans høyre arm som slår ballen i tverrligger. Og bort! En fantastisk redning av Markus Sandberg. Ja, og da begynner man jo å tenke som vikingsupporter, som vikingmann. Hvordan i all verden skal vi da klare å score? Hadde heddinga til Dølan Le litt tidligere i omgangen der også. Da var det selve heddinga som var problemet. Her blir det stoppet av en meget god Markus Sandberg. Litt assistanse fra keepernes beste venn. Kom det gule til Melgalvis også. Det var vel egentlig bare et tidsspørsmål for han skulle få det. Nå er vi inne i de siste 10. Viking og Zlatko Tripic, de trenger et svar her nå. Gå for en avslutning, rett og slett, Tripic. Tripic, den smart mot Svensen. Og så Solbakken!
Opprettholder trykket her nå. Veldig hett inn I boksen til ham også. Og en ny god redning av Markus Sandberg. Redningen fra Sandberg den rett og slett fenomenal. Gjør en god jobb først nå, klarer å bevege seg på tvers av hele målet. Den. Og ny corner. Der da! Åh, så Sandberg der igjen. Den skal han ha som det kommer, brått på han. Ja, og det mye spillere mellom ham og ballen. Fint forsøk av Langås, men igjen så Sandberg der. Dette ikke reprise, det litt ny corner. Her blir det frispark for Hamka. Markus Sandberg, han står frem nå bakerst der for kameratene fra Hamar. Nei, god redning igjen. Fort gjort å se den ballen litt for sent, at det dermed blir en veldig, veldig vrien oppgave. Og for Vikingsdel så det bare å håpe på at ikke Molde skal ta mye poeng igjen av denne sesongen, og at de også da skal tape cupfinalen mot Bodø/Glimt på Ullevål I desember. Da vil denne fjerdeplassen kunne gi spill I Europa uansett. Akkurat nå det ikke så mye som tyder på at Viking skal ta medaljen, for de har rett og slett levert en ny, meget skuffende kamp, selv om vi har byttet fra oktober til november. Ja, det nok ikke, løsningen nok ikke så enkelt at vi bare blar om til den 11. måneden, og så problemene borte for Viking. Vi har jo spilt veldig mange bortekamper siste tida, og fire av de fem siste kampene deres har vært på bortebane, så gleder seg nok til å komme hjem på SR Bank Arena for å ta imot Sarpsborg neste kamp. Men aller helst så vil de gjøre det etter en fantastisk avslutning på kampen på Briskeby. Under tre minutter igjen av ordinær tid, og Viking kommer på ny. Tripic innlegget, og jeg gjentar meg selv, hjørnespark til gjestene. Inn på Sandberg, nok en gang, så han trygg og god der, utboksinga. Tripic, den fin løp her, her da, nei, ikke noe gevinst på det loddet heller. Se her da, Enkerud kan chippe den inn, og han gjør det, Jonas Enkerud. Og festen et faktum I Hamar. Enkerud av alle får lov til å sette punktum på denne matchen med 3-0 til HamKam. Hans første for sesongen. Helten fra opprykkssesongen til Kamma. Bli med på festen når de hvite og grønne kanskje I kveld har sikret kontrakten. Til Eliteserien neste sesong. Ja, et godt bilde på hvordan andre ganger har vært etter at HamKam tok ledelsen. Markus Solbakken står stille sammenlignet med Jonas Enkerud. Jonas Enkerud kan spille ballen, men han trygg og god med høyrelabben. Setter den enkelt inn over hodet på Gunnarsson, og HamKam 3. Viking 0. Jakob Mikkelsen fikk et år fornyet kontrakt her denne uka. Og med denne seieren tar jo HamKam et langt steg mot spill I Eliteserien. Også 2024. Godt satt av Enkerud. Og etter denne andre omgangen så vinner HamKam denne kampen fullt fortjent. Markus Sandberg en av mange store helter hos Kamma I denne andre omgangen. Og der det over på Briskeby. HamKam vinner 3-0 mot Viking. Jonas Enkerud med det siste. Moses Mala med det første, men godbiten var den midt I mellom.